Ja, god morgen til Somol. Jeg ser fein for at være sammen med dere i det. Jeg er bare så forkølet over, jeg håper ikke at jeg får njøse og snuise og hoste for negv. Men jeg har hokset om at ta et evne i det som jeg kaller for opprørsnen. Og underhøyde kaller jeg til trutjar opprørsnenar. Så vi skulle begynne ved at lese ur Johannes evangelium. Johannes evangelium kapitel 5. Jeg har jo en utslittende bibel som jeg har lagt til søyes til at bløyene klistrer seg ut av sammen. Det finnes mer enn nødja, men nå er det samme problem i her, da man begynner med en nødja bibel. Jo, jeg fant det. Johannes evangelium kapitel 5, og vi leser hese kjente versene fra vers 24 til 29. Sannelig sier tykkon, han som høyrer årmut og tror honom vil sende med, hever evet liv, og kommer ikke til døm, men færen ivr fra deia til liv. Sannelig sier tykkon, han tøyme kommer, og han nu, ta i henne deio skulle høyre rødd godssonar, og de som høyre henne skulle liva. Tøy ans og færen hever liv og i seg sjálvun, så hever han øysene givet sinen at heva liv og i seg sjálvun, og han hever givet honom valgt at halda døm, vidt at han menneskasjoner. Undrest ikkje å hetta, tøy tann tøyme kjemur, ta i öll tei som i grøvunum, skulle høyra rødd hansara. Og de skulle komme fram, de som hava gjørst godt, skulle ryse opp til liv, og de som hava gjørst ønt, skulle ryse opp til døm. Jesus talar her i Johannes 5 om trutjar opprørsner. Ein i nutøy, og tver i framtøy. Øyne andalige opprørsn og tver likamlige. Og vi kunne huske først om det første eller andalige opprørslene. Jesus sier i vers 25 at han tøyme kommer, og han nu, ta i henne deg og skulle høyre rødd godssonar, og de som høyre henne skulle liva. Så her vi åren talan om en opprørsn, liv fra deion. Og dette sier til evangeliet, som kraft Guds til frels og for kvantan som tror. Og som han også sier i vers 24, som vi kjenner så vel. Sannelig sier tykkon. Tann i høyrer årmut, edla rødd Guds sonar, og tror honom i sende med hever evet liv og kommer ikke til døm, men færen iver fra deia og til liv. Så færen iver fra deia til liv en andalig opprørsn. Og til løt og to først iver fra deia til liv, først til evet liv. Eller at du først evet liv, at du først iver fra deia til liv. Og til å være nødvendig skapninger. Vi alle deg framan undan, og æren vi være frelst, og få andalet liv. Samband okkar vi god var avskåret vegna syndene som kom inn. Men da vi være frelst, kommer samband i atterlig, og
vi færre iver fra deia til liv. Ja, vi alle av naturen som sagt deg. Og til dette som Efesos brevet, annar kapittel talar om fra første vers, og så fra 5. til 6. vers. Her det stendur, eisene tykkun hever han gjort livande, tykkun som dei vauru i misbrotten og syndun tykkara, eisene tai vid vauru dei og i misbrotten okkara, hever han gjort okkun livande vid Kristus, av nøye til frelst, og reist okkun opp vid honom, og sett okkun vid honom, og i hin himmelska heimen og i Kristi Jesus. Og 17. Timotheus brev 8:20 sier, hansara som gjør det deian til ønskes, og vi evangelien førte fram i ljøse, liv og overgangelig leika. Han taler her om en andalige opprøst, og en andalige ombrøyting som fer fram, ta i vidt kommer til trygg for Herren i kjøkkenen evangeliet. Til løt og en høyre rød godssonar i evangelien og teker vittøy fer hentan opprøst fram som Jesus taler om. Og to ver føtter av nødjon og førter iver fra deia og til liv. Og så tar Jesus røpte inn og grøv Lazarus her og sier Lazarus kom ut og hin deie kom ut. Såleis ver hin andalige deie som høyrer og tror rødt godssonar i evangelien, røster opp fra hinnom deg, andalige, og fer iver fra deg til liv. Han eller hon fer evet liv. Etla samme hatt som ta i Jesus, eller ta i god røpte, være ljøs og ljøs vær. Hetta en tøtningar mykje spurningar i liven og tja kvarje mannspaten i heimen. Du risen opp fra hinnom deg og andalige? Du ferdig iver fra deg til liv? Du en nødje skapningar? Og du føtter av nødjen? Såleis kunne vi da imiskan hatt malber okkon. Du gjør livande vid trygg av fullgjørda verk Kristus her? Edla ligger du enn deier og Lazarus i grøvene? Åren Herren Jesus røpte inn Lazarus kom ut. Deier og i misbrotten og synden tøynen andalige. Jesus sier her, som langt vi har nevnt, at han tøyme kjemur og nu. Og de som høyra skulle liva. Ja, tog god bei at ljøs skulle skuina fram i myrskre. Tog han skapte hendan heim. Og til det som øysene andalig hent og i løyvi okkara. Han tann og hever letet til skuina og gjørsten okkara fyre av kunnskaperen om dård gods og i årsjøen Jesu Krist skulle skuina fram. 17. Korintbrev 4:6. Etla ta Jesus røpte inn i stormen og ødnarvekre ti vær stilt og blikalogn vær. Såleis kan han stilla stormen og i tøynare sval og mynare og gjera blikalogn og brøyta myrskur til ljós. Hatta den fyrsta opprøsningen, den andalige opprøsningen som Jesus talar om her. Så gjerne kommer vi til her likamlige og bokstavelige opprøsninger. Der boar i framtøy. Først opprøsningen til liv, og så gjerne opprøsningen til døden. Begge Daniel profeter og Jesus taler om hesar på vår opprøsninger. Daniel sier det såleis i 12. kapitlet og i Daniels bok.
Og anna vers. Og mong som i moldene sova skulle vakna opp, somme til loiv og somme til skam til evig anstikt. La meg sige på en av veien og slå fast at ta i vi tala om opprøsten iver høver og fyrre og søytende opprøsten. Ta det talan om likam, ikke om andan og salene. Og i de første opprøstene talan om andan og salene som kommer i samband vi god teg og vi færre rom fra deg til liv. Men i ødlån hin og førum, da det vil tala om opprøst, bokstavelig opprøst, så det ikke anden og salen, men likamme. Hetta likamme som vi i, som talan om. Det samme likam som døyr og skal røys opp etter. Det var samme likam Jesus som var krossfest og gravlagt, og som trutja det søytene røys opp etter. Døtter Jairus og Lazarus var ikke opprøst på tannmaten, men de var endur røst til samme likam som de hadde haft framan undan, og døy og atter søytene. Opprøsningen ikke en nyskapan, men en ombrøyting, en omskapan av samme likame som vil dårdargjørst og vil et opprøsninger likam under helt øren, loven og dimensjonen enn hitt jøreska likame. Paulus sier i 4 Korintbrevet 15 at jøresk likam og himmelsk likam men henne himmelsk likam i heva øyna dord og henne jøresk en æra. Og i sambandet vi opprøsningene skriver Paulus som vi leser i 4 Korintbrevet 15 at opprøsningen fer fram og i fløyre dølten. Jeg hadde vi skulle slå det opp. Det 4 Korintbrev, kapittel 15. Og han tåser om opprøsningene her og vi tar om første versen og så sier han om hvordan tøytninga mykje opprøsningen og verlegan ein sula, ein stolpe som ber kristendommen opp. Og om ungen opprøsning sier Paulus så ungen vevn, så prætik okkara taun, og så fortapt oss teg som døy i Kristus. Om Kristus ikke risen opp, og Kristus ikke risen opp, eller ungen opprøst, så Kristus ikke risen opp. Og så sier han at det best i 9. verset, og i hesson løyve vi hava sett vevn okkara til Kristus, så meire grunn at tidsa synd i okkon enn i nøkron øren menneskjon. Men så sier han i 20. verset, men nu Kristus risen opp fra hinnom deion, som frumgrauer tarra og sauna og frumgrauer fyrsta grøyen. Vi tar at deien kom vi øynon menneska, vi til fyrre Adame, eisene opprøsten hinna deio komen vi øynon menneska, til altså 17. Adame, Kristus, 22. vers, tog eins og ødel dødja og Adame, så skulle eisen i ødel være gjørt livande og i Kristus. Og legg merke til hva han nå sier. Tau, ein og kvør og i dølt syne. Kristus frumgrauren, hernast tei som i kom Kristus høyre honom til, så gjerne kommer enden, og så vujar. Hetta året kvør og i dølt syne sera avhåverst. Den enska tøyingen sier fløyre av dem in his own order.
eller som dal omsetta, kvør og i søgnon rei, eller søgnare ræfylgju. Og Viktor har tøyta til kvør og i søgne dald. Til imisk rød, eller ræfylgjer, og dalder og i samband vi opprørsna, særlig opprørsna til lov. Og det tver høvestølder. Det som sagt fyrra og søttna opprørsn. Opprørsnen til lov og opprørsnen til døm. Den fyrra dølden, opprørsnen til lov, kunne vi således byta sundur og innar 6 imiskar dølder. Den første dølden Herren Jesus sjálvur. Så han hin fyrsta grøyen, eller frumgrauren. Frumgraur tarra og i sauna og vi leser om oppreist hansara, og i Matteus evangelium 28 og i øren av evangelium. Her sutja vi tilgångdena, hvordan han reis opp fra deion som han fyrste. Han frumgrauren. Anderdalt, kan vi si, det som riser opp og viste seg av gøten i Jerusalems, at han har oppreisen herrens, som vi leser om i Matteus evangelium 26. Hatta i tatoi, men så leser vi til 3 dalt om borturritching samkomnar. Ta i Herren Jesus kommer attor. Hetta verleikant han ståra opprørsning, den ståra innhestingen. Og myndena av frumgrauren finner vi i Gamla testamentet i samband vi ekerskorar høgtøyna. Vi minnes til hvordan Jesus sier vi grekkarnar i Johannes 12 at fettler kvøydekottene ikke i hjørna og døyr ber det ångan avvøkst. Og han taler om seg sjálvan som kvøydekottene som måtte dødja fyrir at avvøkster kunne spyrjas på seg ur. Og avvøksteren av hesson kvøydekottene Herren og Jesus til fyrsta som fører moldena og bær avvøkst to og som har sett okkar avlit av han og hetta veldige store ekerlende ødel godsbøtt kring farjar rundt allan heimen. Det var såleis i samband vi ekerskora høgtøyne. Ta i der planta av og ekeren byrja at veksa så fører der ut av påskon og skaur og bond. Hetta bond var fyrsta grøyen. Hetta var frumgrauren. Det var bondet det saman og så gjerne fører der til presten vittoi og han svartja i det for Asjon Herrans. Hetta var et garanti eller en vissa fyrir at av samme hatt som ta fyrsta bonde var skåret vid øksonen, så der skal øysene ta i ta større heste for å fære fram en veldig eker ved skåren vid nekvån millionen av kottenen. Og dette taler om opprøsningene fra hennom deg. Første opprøsningene vi har sånn imesko daldonen, og vi kunne nesten si at dette høvestølden, opprøsning samkomnar, eller borturritching samkomnar. Men så var det ett som tar finner på fra herren om å gjøre, eller ikke å gjøre, og til hver tar skulle du ikke skjere ekeren ut av bakkaner, men bakkaner skulle du standa avskårner fyrir hin fremmanda og fyrir til fatak. Og hesson avskårne bakkaner og mynd
av hessen imenske dølden som kom aftana. Og jeg kan nevna hesser her døldenar som kom aftana. Den første altså Herren Jesus, frumgrauren. Så gjerne neste dølden, de som riser opp, kom og vurste seg av gøten Jerusalems. Aftana oppreisende Matteus 26. Tria døld, bortrytsing samkommenar. Og så gjerne fjóra døld, hine bæg vittnene og i åpenberingen i 11. Og gøten Jerusalems var drypen til vittna og her. Og så gjerne riset de opp, og en rødt kom, som ljøy kom opp hier. Hatt den fjóra dølden av de fyrre oppreisnene. Så gjerne 15 døld det de som var la være halshøgt under de store trångtene og gjeras livande i atter til å lese vi i åpenberingen 20. kapittel og 4. verset. Så gjerne satta dølden de høylo i Gamla testamentet som ryser opp bant åren 1000 år av rydtje. Her midlende Daniel profeter tog Herren, eller var det Gabriel, sier vi Daniel, gakk til endan med møte, tog to skalt rysa opp av tog tøyne. Hette de høylo i Gamla testamentet som ryser opp og som færa, og i dårda likamen inn i rydtje og skulle styra saman vi Kristus og samkomma hansara og i 1000 år. Allar hesar 6 døldenar høyra til fyrre oppreisn. Den kjenta dølden den 17. oppreisnen. Og öll de vantryggvande som ryser opp 18.000 års rydtje vi hitt ståra kvitt og hasete til døm og fortapning. Det nekv som jeg kunne sagt dette her, men jeg skal ikke komme inn på det mer i morgen. Så opprørsnen fer så start ikke fram etter øynene deg, men i flere og imeskon dølton og stion iver et lengt tøyarskøy fra opprørsn Kristus og til dømen hin efstade. Men let oss komme og sende nærre til fyrre likamlige opprørsnene. Vi kunne ikke at de store opprørsnene som verer ta i Herren Jesus kommer atter. Bortrykkingen som fer fram i samband vi atterkom Kristus og opprørsnene til lov. Hetta den store innhestingen som från grøren til første grøyen en mynd av og pøykar fram i møte. Opprørsn Kristus som jeg sier, tryggjar og garanterar okkara opprørsn. At hun øysene skulle ryse opp ans og han. Hine avskårne bakkane som vi nevnte koma øysene vi 17. Den fyrre opprørsnen såleis hin sæla og vissa vøvn okkara som var sett alit okkara av deia og opprørsn Kristus fyrir okkon. Tøy kunne vi glede og tryggleika lesa i samband vi ter 6 døldenar er sælur og høylaur han som hever lod og i fyrre opprørsnen. Iver tøymon hever en annar deien anki vald, åpenberingen 20 og vers 6. Tria dølden, altså bortrykking samkomnar, atterkomma Kristus stendur fyrir doren. Og tog har vi i ho å lesa 2 brot. Først Johannes evangelium 14, som vi kjenner så vel. Johannes evangelium kapittel 14, og vi skulle lese hese versene. Fra første verset og i 14. kapittelet. Jesus sier, «Hjärsta tykkara øttest ikkje, tid tryggva av god, tryggvi av med vi, og i huset fægis munns nekvar bostægir. Var det ikke så, hei jeg sagt ikkje til. Tog fære bostor at gjerra til stedle røyar.
Og ta færen bostor, og heve gjørst til sted til røyer, kom attor, og tæsje til tilmoen, så eisende tid skulle være her som Og så, og i fyrra Thessalonikerbrevet, 4. kapitlet, 4. Thessalonikerbrevet 4. Og vi leser fra vers 13. Men vi vilje ikke brøver at tid skulle være avvidande om hvordan vi heimene sauna fyrir at tid skulle ikke syrja som hinne og i ånga vevnøya. Tøy så satt som vi tryggva at Jesus døye og reis oppator, så skal god eisene vi Jesus leia teg som sauna fram saman vi honom. Tøy hetta sia vi tykkun vi år i Herrans, at vi i liva som vil etter til kom og Herrans, skulle alls ikke komme undan tøymen og i sauna Herren skal sjálvor koma nyer av himmelen vi veldes råpe, vi rødt iver angels og lovere gods, og de som deg i Kristus skulle først røys opp. Så gjerne skulle vi i liva som etter være rikt bostor og i skudjon saman vid tøymon at møta Herranon i luftene, og så skulle vi alltid være saman vid Herranon, trøste tak for annan vi heson åren. Til av verst at samanbera Johannes 14, som jeg har lyst akkurat nå, og 4. Thessalonikerbrev 4. Til så ser jeg lærerukt at samanbera og søtja parallellene i middelen år Jesus og Johannes 14 og år Paulus og i 4. Thessalonikerbrev 4 som vi løser. Og samanberingene nødtjo i tale. Først, Jesus sier i første verset i Johannes 14, hjertet tykkere øttest ikke. Paulus sier, vi vilje ikke at tid skulle syrja som hinn. Så igjen, Jesus sier, tid tryggva. Paulus sier, så satt som vi tryggva. Jesus sier, tid tryggva av god, tryggvi av med vi. Paulus sier, så satt som vi tryggva at Jesus døye og røys oppater. Jesus sier, var det ikke så, hei jeg sagt til det. Paulus sier, jeg vil ikke at det skulle være avvitande. Hetta sier vi til vi år i Herrans. Og hvert år Herrans sier han til, sjálvande Johannes 14. Jesus sier, ta færen, kom i attor. Paulus sier, vid i liva som være etter til kom og hansar. Jesus sier, kom i attor og tæse tikkun til moin. Paulus sier, Herren skal sjálvor komme nyer og vid være rekt bostor. Jesus sier, tæse tikkun til moin. Paulus sier, at møta Herren. Jesus sier, så eisende tid skulle være her. Og Paulus sier, så skulle vi alltid være sammen. Og senast, Jesus sier, være her som og Paulus sier til sørst, alltid å være sammen ved Herren. Til merses verst og jeg sier at Jesus og Paulus her taler om samme mål, om som stor hending, bostorikkingsina, eller atterkomme Herrens etter bøtten og synen. Så kommer vi til lurarna. Og i halde at åren kommet til lurarna skal jeg lese et brott ur 4. Korinthbrev 15, som jeg ikke leser. Og det fra vers 12. Her sier Paulus, såleis, i samband med oppreisnøysene, og kom Herrens, men det sier brøver, at hold og blå
kunne ikke arva rujtje gods. Og jeg heldur arvar forgangsleika og forgangsleika. Jeg sier til kun landarmål. Vi skulle ikke ødel sauna, men vi skulle ødel ombrøydast. Og ta og i øyne nu, og i øyne egna bragte, vi hinn søgnasta lovur. Lovuren skal ljaua, og hinn deio skulle rysa opp av forgangslig, og vi skulle ombrøydast. Jeg alltid skal ikke lese mer til, men til å merke til at lovuren nevnt her, og her som vi leser i fyrra Thessalonikerbrev 4, her leser vi om at han kommer vi veldes råpe og rødd iver angels og lovere gods. Vi leser om imiska lorar, begge i Gamla testamentet og Nya testamentet. Til dømes lorarner som Herren bei Moses at skulle være blåster for å sauna Israels folk sammen til imiskar samkommer og så videre. Så gjerne leser vi det Matteus evangelium 24 om lorarnar, loren som skal være blåster, at sauna Israels folk sammen ur ödlun hotnun gjerarnar heim til Israels. Og den tredje loren som jeg skal nevne hesen, som vi lauser i 4. Thessalonikerbrev 4, 16. Vi veldes råpe, vi rødt iver angels og lovere gods. Den fjerde loren som vi lauser i 4. Korinthbrev 15, 2-3, og i øyne nu, og i øyne egna brakte, vi hinn søgnasta lover. Og så igjen den søgnast som jeg skal nevne, den 5. Den kjente loren, eller kjente angelen blæser og i lover, og i åpenberingen i 11:15. Nå, hver det hese lorene? Og til nekvar imiskar og skåaner, jeg skal bare løse mine egno. Og spurningen her som kommer fram fer samkomma Kristus og i djøknen til store trångtene. Her halte jeg avgjørt nøy. Til de som lærer at samkomma fer i djøknen til store trångtene, som vil nevnt la kalla for vrøye lamsens. Og i åpenberingen satta kapittel til dømes. Det avhugsande at bruggaumeren gjer hetta vi bror søyna, som han hever løst ut fra synden hennara vi blåve søyna. Og Paulus sier eisen i 4. Thessalonikerbrev 5:9, God hever jo ikke atle okkon til vrøye, men til at vinna frelso vi Herra okkara Jesus Kristus. Og i 4. Thessalonikerbrev 8:9 sier han at hit vendu tykkun til god fra avgodunnen, at tæna hinun livande og sanna godi, og vanta son hansara av himlunnen, som han røsti opp fra hinun deio, Jesus som frelser okkon fra vrøyene og i kjemur. Vi leser om vrøyelamsens, som jeg nevnte, og i samband med de store trångtene fra åpenberingen 6, lyga til 9. kapittel. Lurarnar, innsiklene, vrøyeskalene, og i våre holdar, i våre utbyggvar gjerarene under de store trångtene. Nå så gjerne det hei som lærer partiella bortrykking. Andelsmenner har sånne særlig ekkjenne til pre-trip, til det som vi lærer. Så er det partial rapture, til å si lotvis eller partiell bortrykking. Det bare de andalige, sier de, som slipper vidt at Jesus kommer atter. Og så er det mid-trip, det sier at Jesus kommer atter midt i trångtene, og så er det post-trip, de som lærer at Jesus kommer ikke atter for en 18 av de store trångtene. Men la meg lykke endertake oss under her. Så igjen er det de,
og læra partiella eller lotvisa bortrykking. Her best hei andalige tryggvande sleppa vi, ta Jesus kommer aftur, og hinn au andalige tryggvande vera etter og færa og jøgnun trångtuna fyrir å vera reinsa. Såleis halde jeg ikkje, tog i samband vi afturkoma herrans, sier Paulus, og som vi da er løse i 4. Korinthbrevet 15, her mangholdlig tryggvande vår i samkommun i Korint, vi skulle öll ombrøydast, ikkje bare nøkker eller somme, men öll skulle ombrøydast. 4. Korinthbrevet 15, 1,5. Og i samband vi oppgjerar det for tryggvande, ta i Herren kjemur, så talar han om domstol Kristus her, og han sier, vi skulle jo öll, ikkje bare nøkker, men öll åpenberast for domstol Kristus her, for at øyne kvar kan få atter til som gjørst vi likamnen etter tog som han har gjørst, være det godt eller ilt. 17. Korinthbrevet 5, 12. Og så det de som lærer at samkomman fer inn i halva trångtuna, og at han søgnaste luren som Paulus talar om, og i 4. Korinthbrevet 15, at han samme som han kjente og søgnaste luren og i åpenberingen i 11 og 15, som vil blåstor misgøyes og i trångtuna. Og det halte at ta det av bortrykkingen verer. Men henne skjei lurarner, og i åpenberingen i 11 og her rundt om, og dømslurar. Og her var ikke vi lover Guds sikningar luren å gjøre. Som vi blåstor i øynene nå og i øynene egna brakt i samband med bortrykkingene. Og i 4. Korinthbrevet 15 og 4. Thessalonikerbrevet 4. Og i åpenberingen i 11 og 15 leser vi ikke om nekrar opprøst. Her ingen bortrykking, her ingen ombrøyting. Den kjente luren ser ut øysene til at være blåstor og i fløyre dager. Og i åpenberingen 26. Jeg har stunder til å slå disse skriftene opp. Så øysen en annen grunn for at lurarner i åpenberingen i 11 og 15 ikke hava vi lover Guds å gjøre og i samband med bortrykkingene at 4. Thessalonikerbrev var skriva så mye tulja som er 3,5 etter Kristus. 4. Korinthbrev var skriva løy er 6,5, medan åpenberingen var skriva av Johannes ikke for en løy er 5,5. Så start kunde Paulus ikke kjenne og skriva om den søgnaste luren av Thomas Skjei og i åpenberingen. Etlo tog at åpenberingen var jo ikke skriva ta. Tar heva vi hver søgna hending og hver søgna togjarskøy og hver søgna sted å gjøre og hese lurane må tog ikke blanda saman. Hva så hin søgnaste luren som Paulus talar om i 4. Korinthbrevet 15? Jo, Paulus nøyder flere romverskar og griskar mynter og i brøven søgnen at løysa andalige sannløykar og hendingar. Til dømes talar han om tar grisko og olympiske løygenar for å løysa hin andalige skøyvøtlen som vi tryggvande renner av. Øysene lyser han og i Efesusbrevene 6, hin andalige bardean og i vid bergast med det ande her i ønskaperens i himmelrummen. Vi at han råknar opp hine andalige herklæene og han samanber vid hei, altså herklæene tja tog romverska hermannen. Og i samband vi lurarnar nøyder Paulus øyna romverska kruksmynd her blåst vær og i lover. Den første loveren gav på om at hermenner skulle vakna og gjøre seg til røyar.
Annar luren gav bo om at han skulle fære heimann fra, møte opp og stilla seg opp som hermenn. Og han tredje og søgnaste luren var blåstor ta i bover om at marsjera og halda av sted. Hetta mynden i samband med borstorissingene. Sangeren 1322 og i nødjo sangbøkene ta teg frelst og genge inn. Gledes hongeren skal ljøva jøgnen himmelen. Han minner okken av hesa underfulle løtu. Ta i søgnas luren skal ljøva og vid vera rikt bostur hiane og inn i dørd og sæl og herrans atlar æver. Hatta det her tver fyrste opprøstene jeg vil tale om, den andalige, og så den fyrre opprøstene til liv. Nå kommer vi til den kjenta bøtjen, eller døltene, søgnaste døltene i opprøstene, og til opprøstene til dem. Og som jeg nevnte, så taler begge Herren Jesus og Daniel og andre skriftene om at det tver opprøsner, og eisen i hentan opprøsnen av efsta deg til dem. Her være öll mennesker som hava vreka god og son hansara Jesus Kristus, lyga fra opphavet og til sørsta det fra öllum tøyen, tøyarskøyen, atton, folkasløven, tungomalen, dei og i ølder, eller i styttre tøy, røst opp, og i øynene nu, og i øynene eller øren slags likame, og stilla fram fyrir hitt ståra kvit og hasete, at gjøre god råkskap fyrir tåra liv medan til livto av hjørne. Johannes, han sa alt dette, han skriver om det, og i åpenberingene 20, fra vers 11. Jeg sa nå størst kvitt å ha sett, og han som uttog sett. For i Asien hans han flytt og gjør og himmel, og sted var ikke funnet hjemme. Og jeg sa henne deg og stør og små standa for å ha sett noen. Bøker var lagt opp, og andre bøk var lagt opp, til å være bøk livsens. Henne deg var dømt etter tøy som skriva var i bøkene etter verskene søgnen. Heve gav atter henne deg som i tøy var, og deien og deiarøyj gav atter henne deg som i tøymon var. De var dømt kvørst etter verskene søgnen. Deien og deiarøyj var kastet i eldskjekven. Hetta hin annar deien, eldskjekveren. Om anker ikke fanns skriva av i bøk livsens, var han kastet av i eldskjekven. Hetta sannelig alvarsom år. Og av samme hatt som til tryggvande få imiska løn, ser det ut til at straff tar av ofrest og øysen verer imisk. Alt etter verskon tarra, og etter tog ljøse de hava finnje, og hver støve de hava tidje til skapara og frelsara tarra, Herren Jesus Kristus. Tog som apostlasøven Seitjan 31 sier, at God hever avsett det, ta i han skal døma gjerarøyge vid rattvise, vi mannen som han hever sett til det, og hetta hever han prekva ötlun vi at reise han opp fra hinnom deg. Frelsar i okkara Jesus Kristus sier sjálfur at færen hever giv i honom allan daumen i hendur. Han den store frelsar i okkara. Han øysene den store daumare menneskjans. Her og i åpenberingen 20 sutja vi så start rattarsteg, daumstaulen, daumaran, eller mannen som han har sett til Jesus Kristus. Vi sutja at de dømte, de seksøkte og seko. Vi sutja bøkerna
være åpna her, livsens bøg lamsens, og Bibelen, skriften, året, som Herren Øysene taler om i Johannes 12, at årmøyne skulle døma deg av sørsta deg. Vi sørger dømen lustan, vi sørger urslite og nyrstøvene, og dømen framdan, og dagen avsettan, ta i alt dette skal fære fram. Urslite av kunngjør evangeliumsens, fyrir Grekkon og Areopagos. Her han taler i Apostlasøvne 16, vær trufalt. Det samme gjør seg galtande i det, ta vi kunngjør evangeliet. Ta de hørte om oppreisen hinna deg, stendet det først, ta spott av oss om. Så gjerne, som vi utsette det, og satt vi skulle høre til atter om dette. Men, for det tredje, nøkker kommer til trygg. Så er det alt og i alle stedene her vi kunne gjøre evangeliet. Hva er tøyn støvetekken til evangeliet og rødd Guds sønner og opprøstene? Spottar du, utsetter du at jeg kan møte frelsene, eller teker du vi trygg og være frelster? Må Herren signa årsut for sitt navn skilt. Takk for